prøvd til om nekker deg. Det ja, Evi, hva er det du? Jeg har faktisk praktikant rundt jo, og jeg har kjøpt. Kjøpt vi. Ja, her det tøtje stykker, du? Og her som skal du klare å ete og arme klokken 12. Han sendte ikke opp li og sånt. Ja. Ja, jeg vet ikke. Kollega min fann, armbjøten var det som skal ete. Hva sier du til det? At det var øle ivraskende, men sure, come at me, bro. Og han har jo ikke lov å drekke noe. Sier vi til han ikke lov å drekke noe? Altså, han blir pura gav, hvis du sier det, at det pura gale, så... Til at han drekker noe, for ikke jobber noe, så... Og det gjør det verre? Det gjør det mye verre, så... Ja, ok, så hva? Endelig vattnet. Ja. Miriam? Ja. Du kjenner, jeg synes det var mye arbeid. Hva er det du har buksene og varen? Ja, jeg vet ikke hva skal jeg være med, ja. Skal jeg gjøre noe til første? Ja, gjøre noe. Han tar bare stort etter jeg. Hvordan er det? Er du ikke så gale? Nå. Nå, kanskje er du ikke så sterk, Jesper? Jeg er ikke sikker på at det er ikke løy. Fra bøy til Emil. Du bare får den i rommet, Bjørn. Han er ikke så gale alltid. Jeg vet ikke. Det er ikke hva. De kjenner han bedre. Han er en herre personer, så måneder han ganger etter godt. Hva sier du, Bjørn? Hva sier du da? Kan han ikke gjøre det som er ringkast? Det som er ringkast. Enda med. Ja, han heter Fulton. Du hører også han twitcher. Ja? Han har en. Han har en. Du har den neste oppe enn av hvem? Sier du den nå? At den er en. Han har faktisk fort. Ja. Smaker det vel? Det er ikke norsk, heller. Det kan ikke være bjørn. Ja, vi prøver. Det er chili som han heter her. Armbjørn. Ja, Axel, hva sier du? Hvordan klarer han seg? Altså, han er veldig gongt ved det neste dagen du, og han er, jeg vet ikke, han er litt der rettelig størst, ser du så. Helt ut, ja. Damen, det er veldig størst, kan vi ha. Ja. Er det ikke så størst? Hva synes du? Makka chili. Hva makka chili er chili? Jeg må ikke si det, det er øyne nekt vi kommer og jobber, jeg tror ikke chili i stilet, men jeg synes ikke det. Ja, vi vet hvordan jeg kan klare det, Gosser. Vi vet hvordan jeg kan klare det, det er det som gjør det. Er det sånn mer tvei? Det er brennende i munnen når du har bjørn. Er det mer halsen nå, altså? Annars, jeg kunne enda som vi marsper nå, altså. Ja, nemlig. Han skal klare det, tar jeg ofte. Jeg fikk jo for henne skreddespønn klare det, hvis det er. Ja, super. Du får ha drekka. Du sier at det er verre, så. Jeg vet ikke om jeg går i det. Nei, det er ikke. Ja, han kører i seg. 5 minutter ferner, og nå klarer jeg 2 chili. 2 minutter ferner, ja. Nå blir man vært 8-3. Da begynner det å komme røyker om munnen og hans. Og øynene. Ja, han er som reier deg, snøy. Nei, nå får han ikke holde sånn. Det er 3 chili. I must prevail. Ja, det kan alltid være godt, da. Bare snakke det i seg. Aksa, røyne oppgann her ivre, ja. Godt, røyne og hepp på han. Nå ser jeg at vi er skreddespannet fra han, men det ser jo så godt ut av dem. Ja. Men annars, om folk av ho etter å prøve å ete dere, så kommer det å sitte seg i samband med dikken. Absolutt, det er jeg kommer til å skrive til dere, så det er jo hodt til å... Ja. Eller så er det så klart, da klarer det bedre enn vi, så... Så må det nesten bjokne av. Nå betyr det hodt til å ta her, ja. Ja, det er det. Så får man ta det, visst. Sjukt med det. Her er nekk og chili. Og hva nummer er det her? 3. Hatt nummer 3. Ja. Som er livet vi nesten. Som er nesten livet vi. Vi har vært høyt, så han kan godt... Ja, det var klart igjen. Ja, nesten. Hvordan har du det der, Bjørn? Ikke? Ja. Skal du spennende deg? Kom da, Bjørn. Du klarer hvordan rett etter deg. Det synes jeg er det. Altså, vi dør jo rett for øye, så... Ja. Ja, ja, det er klart etter et. Og han tok den minste. Ja, men altså, vet du om han kan få tenn i rommet etter et? Det er fyra. Ja. Jeg har jo hørt at han kjører kaffe det beste, jeg vet ikke. Hvordan er kaffe drøk at vi? Jeg vet ikke, det er alt for høyt. Ja, sikkert. Det er alt for høyt, sier Erbjørn. Han tar det ordentlig, jo, ja. Og han har jo ordentlig reier og... Det brenner i halsen, hva? Jeg skal gjøre det for å klare. Jag ska klara att de var fyra. Jag går så klar för mig, Björn. Efter att vi har skutcha. Så kan någon annan... Är det att du snackar till Palma och sådana? Ja, sånt är bara nu.
Du är jämn med. Jag har tagit med mig för Ray, vet du? Du är jävligt bra att man var för. Nej, du klarar för Marbjörn, kom nu. Du klarar det för mig. Han kan. Han tar det. Kom nu. Ja, ser så det. Vi har också Facebook fans, kom nu. Jag är ju även annars. Kan inte marschera. Stäcka då med Marbjörn. Ja. Men hade var flott. Och så fick han vatten, ja. Flott. Och sitter och tar här och det ränner ur alla saker. Men nu har jag en annan.